Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg vil først få lov å takke delegatene Kjølsrud og Kjærulf for fine innlegg som beskriver en virkelighet som jeg også ser gjennom min jobb som politiadvokat i Oslo. Og det bringer meg egentlig over... Jeg har veldig mye sprit på den her. Men det ligger greit dokumentet da. Det bringer meg over til det jeg vil snakke om. Og det er at i flyktningedebatten så blir vi i FRP ofte beskyldt for å være umenneskelig. Men da spør jeg meg, er det egentlig ikke de politikerne som vil hente de få til Norge på bekostning av de mange hundre tusener i nærområdene, som egentlig ikke viser barmhjertighet? Det er 760 000 flyktninger som ikke kommer seg til Norge, men de kan hjelpes i Jordan for hva 500 kvoteflyktninger koster å ta hit. Jeg vil minne om hva som står i partiprogrammet om dette på side 62, for de som ikke har lest det. Det er nemlig FRP som har den troverdige politikken her, og ikke KrF og dets like. Og jeg spør like gjerne godt KrF. Ville Jesus valgt bort de svakeste av de svake for å hjelpe de få? Jeg er svært glad for at landsmøtet skal, eller jeg håper i hvert fall klare å samle seg bak resolusjon nummer 20, og da særlig punkt nummer 4. Jeg vil med dette ønske delegasjonen lykke til i de kommende forhandlinger med statsbudsjettet. Takk.